Se på denne gjengen, da. For en gjeng, ass. Nei, jeg sverd i feil hånd. Ok, en gang til. Gjører. Har du... Og så smerte opp med hånda di. Etterpå, så jeg bare gjør det rolig nå. Der, og hva skjer da? Ah. Her, bare, oh my fucking eye! Ja, ja. Ok. Har du lyst til å røpe meg? Husk å ikke miste kontroll. Ja. Ikke miste kontroll. Skal jeg prøve? Det skal jeg også prøve. Faen! Dø! Ja,
da, jeg tror det ble greit.